aveva 8 metri da te. Da har vi fot, folkens, så er det ikke lenge før det låter. Rettere sagt, det låter. Du støyter i foten. Så følg med. Hvis vi går over kula, så ser vi ned i traktorveien som han kommer i. Ah, ja, riktig. Ja, ja, for at det jeg ser for meg nå, det var jo den kilen. Ja. Jeg tenkte at det var smalere, smalere der sånn enn der oppe. Ja, men der er det litt for tett med gran. Ah. De er ned i gran i så fall. Skal vi se. Så flink jente! Å, så flink jente! Det var fin i pelsen også, jo. Lektig, lektig, lektig. Det er så søft, ja, han er ferdig, ja. Lektig, au, au, au. Vi tok den ut B10 her, så det kommer nok. Men ta den helt like av de, ja, og så sett på. Sten, og da alle skulle drev. Nå skal vi bytte, nå skal du filme. Skal jeg komme der, så? Du har ikke regnet på fingeren til å ta den av drillingen her, vet du. Jeg så nesten ikke. Det går bra nå. Nå vet du hvor mer jeg flyt. Vi må blette litt av meg nå, ikke vi legger den til. Her er orden for. Litt siden at Alexia trenger på det da, men. Det er normalt, når de kommer der som første kruttladningen og treffer, så er det problemer. Den kruttrøyken er fæl, det er sånn...
Nei, så flinke! Ja, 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 så flinke!